Ja. Jeg kjenner til Amar skal gjøre et innslag i det. Jeg kjenner til Harrin kallar meg. Og det har vi kjent til nekka det her. Og så er det til at man kjenner seg vøygan. Vi kvart kjenner man seg bare trøttan og òsne vøygan og i andan. Og det er nemlig til at du klarar ikke at gjøre andaljan gjerning hvis du ikke er uikladder andans kraft. Og her må man altså vikenga til hvis man er trøtter og vøykur, at er trøtter og vøykur, jeg kjenner mykje sterskan. Og som regel er det til at det bottnar ut hui at man hever ikke søkt Harran som man åtte. Og det må man bare vikenga. Og gjøre det. Og i natt, jeg la i sånngene, jeg ber i sånngene, og så sier Herren ved meg, jeg har be mine kvaldbøn, men søkte ikke Herren ordentlig at vårt. Men så sier Herren ved meg, kom inn i stovene, og rett hun hender opp. Og jeg hørte det her. Jeg var blivet døsen, men han sier etter ved meg, kom inn i stoven og rett hendene opp. Og jeg fer så opp, og 100 ganger jeg gleder så sammen, men jeg må ignorere han til at jeg har en i ørender. Inn i stovene, rett hendene opp, og bøyna veien. Bøyna veien. Kjemur Guds kraft i meg, og jeg ble tungur, den tingten kjemur, akkurat som det var nere i luftene, men jeg følte at det var ikke steg for under dård, under kraft som kommer av meg, og kommer i meg. Og inn, det var ikke. Akkurat som at man drekker nekka inn, det kommer ur erva. Jeg opplever det her. Og tog er det til at jeg så ikke Herren at han sier, kom nu, gjer hatt, eller kom knela her, eller rett hånden opp nu. Hvis du så gjer det bøyna veien uttrykk, da hender nekka. Og to som sier, hattal jeg var bort, hattal jeg omgang oppliva, det kan ikke gjøre meg av. Det kan ikke teka meg av, man. Det kan ikke gjøre vi, kan ikke teka meg av det. Så sånn opplever jeg det. Nu har vi gint etter fram til sånne der, gint etter fram her i stovene. Gulvet brekas utlandet. Men følelsen som bygger på, teir borstere, så tog kunne de genge etter fram her og bli harste tungen. Og så føler jeg til øysene at jeg kommer til et avvist sted i rummen, og så er det en kraft her. Og så stand jeg bare her ved opprattende hånden og prus i herren, og i tungen øysene og av føreskånd. Og Guds kraft drenast inn. Og så fer jeg atter evig til mannakåten krokken og be herre gjemmer godt år til styrkja meg. Og så får jeg det samme året som jeg fikk et annet kvöld i søkt i herren. Det var ikke. Jeg tar kom evig til mannakåten krokken, så venter jeg alltid tverferier, så er det fast inn i leggvannen, og så er det det som jeg skal lese. Og så leser jeg det året, det er jo så kjent. Det er det som herren styrste med vi for en 2-3 kvelden, så gjerne. Nå får jeg det atter. Fyrra kongabøg nudjo troi. Og herren sier vi han, jeg har vi hørt tøyna bøn og tøyna ombøning, som du hever gjørst framme for mer. Jeg har vi halga hetta hus, som du hever byggt, at seta navn mot her ever. Og mun i eio og mot hjarta skulle være her viværande. Hatta er en verelig sikning fra Gode. Som at det er at det var Salomon som har byggt Herren et hus, og han ber om at Herren skulle bygge her. Det var at Salomon har bygget lukka som innvoingarbønna, og ta Arne Guds dård kom og fyllt i huset, tempelet. Og så sier Herren hetta, Herren sier vi han, jeg har vi hørt tunna bøn og ombøning, som du har gjort framfor mer, og jeg har vi halga hetta hus, og det huset som jeg bygger Herren halga og bruka og teka tilsyn til det huset som jeg har arbeidet på siste 20 år,
Det hetta. Henda baugen her. Jeg vet at det Guds baug. Det bare til at folk vet det ikke, folk gautakar det ikke, folk sutja bare med, og forbinda med vitta, altså du veist, ja, jeg som jeg bare jeg. Og til at jeg vil slett ikke heva folk a fylgja mer. Så til lukka fratta tid, halt ånds om meg og halt, du veist, at man svekkur. Men jeg ikke svekkur. Det så lukka mig ikke. Men Herren sier at han hevur halgað et hus, og hans eio, og hans hjärsta, skulle være her viverande. Og dette hus til øysene mot tempel, mot likam, Herren bor her viverande, han bor her, men jeg må søke han. Jeg må daglig tro han, og be han komme, og tro hvor han sier Herre færs fram her, som tar gjørt her og Lukas. Emmaus vandrarene, du veist, han gikk vidt om, og da visste jeg, så var han og fer vidt om til her til Emmaus. La meg lese da. Lukas 4:13. Og så i tvær av tøymen får hin samme dagen til en bygd, kalla Emmaus, som var fra Jerusalem omløy 320 stadier. Og tar tala av saman om alle disse ting, og i var hent. Og det bare at medan tar tala av saman og skifte år, Jesus sjálvur narskaist og førvitt høymen. Knapplega kom han her og førvitt høymen, Jack vitt høymen. Men tar å eie var hilden, at tar skulle ikke kjenne han, og tar ikke se han nu at han var opprisen. Men dette var altså han. Og han sier vi tar, hver sortar samtaler hesar som det heva, hver vi annan som det genga og dæprer. Og han øyne tar av hvers navn var Kleopas, sværande sier vi han, du øynans fremmander i Jerusalem, og hever ikke vite til tingene som jeg har vært her i hesten døvun? Og han sier vi tar hver ting. Og tar sødde vi han, vi vujande Jesus i Nazaret, som var en profeter, mektigur i gjer og år framfor gode og alle falskene. Og hvordan tar fremstu prestaner og okkara stjøtnarar gav han opp til å være fordømtan til deia, og hava krossfest han. Men vi trøst av at det hei vært han som skulle haft endeløst Israel, og omframt alt dette, og det en 3 dævren så gjerne disse tingene var gjørt, altså det var 3 dager så gjerne Jesus var krossfester, men nu er han opprisen, og det han, men tar kjenner han ikke, til eie tar hilden atter fra kjenne han. Det er også det at nu er han i opprøsner likame. Alt skavank, alt svar, alt ta høyla, det vekk, han nutjur, men det Jesus. Ja, vers 22, ja, og av oss kvinner også gjør okkara samleie, gjør dere ekkafotlar, som var snimma tja grevhusen hun, og ta etter funnet ikke like om hansara kom ut her, sier det etter at du ser under sjøen av ånglun, som søtte at han var livande. Og tar vil ikke tryggva kvinnen, du forstår? Tar klottar til våru. Tar våru altså klottar. Apostlene ja, nekker forferdelig klottar. Og avviser av tøymen som var vi okkon, fører til grevhuset, og funnet til enda såla som kvinner hadde sagt. Så fører avviser ur okkar samleie til grevhuset, og hukte, det var Peter og Johannes, hukte inn her, og så, og ikke like man sier, men så grevklæene badla sammen, og svarta du ikke for seg. Men funnet han ikke, men vil ikke trykva at han helter. Forferdelig klottar. Og funnet det enda som tar det sagt, men han så det ikke. Ja, men så var han opprisen. Han hei jo sagt om det, trodde jeg fyrir, at han fører oss opp. Så tro det ikke, åter klottar. Ta sier han vidt her, og darar og søgnfører av hjärsta, jeg tryggva ödlom som profetene har tala. Åtti ikke Kristus at hava li i ödlese ting, og affære inn til dårdsøyna, og byrjande vi Moses, og ödlom profetene utleie han tøymen, og i ödlom skriftene, tingene vi vujjande seg sjálvun. Og tar narskavst bygdene hver til fauro, og han gjør det som om han vil til affære langur. Han gjør det som om at han, når jeg får hente av inn. Men tar enn ikke kjent han at det var han, varst du. Men så stendte det, men tar nøyt du han, sier han det, vær tjåkon. Ikke færre, vær nu her. Til jeg til med å kvalte. Og dæveren lengt lien.
Og han får inn at veljas tjadøymon. Han får inn, herre, fær ikke. Jeg slipper der ikke. At det som han sjálfur Jakob, da han bardist ved god. Han bardist ved god en høyla natt. Han bardist ved god en høyla natt. Og han sier, jeg slipper der ikke for du signa meg. Slipper der ikke for du signa meg. Hatte det strøye som man kan heve ved god i bøn. Herre, jeg kan ikke utan til. Du måst, næsta ved meg, du måst endurnudja kattle eller styrkjena, jeg må vita at du ikke er ferdig fra meg, at du er enn her, at du enn vil bruka meg. Du er utan til jeg så ferdig, jeg er ønsomatlor, og jeg kan ikke, jeg dog ikke, jeg orsker ikke, tår ikke. Ja, men utan Guds hånd, utan Guds kraft, utan Guds nærsting, utan fytling kalli andans, så det kjøtt. Og det er vreka av gode. God gav tykker ikke kjøtt. Han gav tykker bare til å gang i andan. Og her det som skal hente til en støvo urklæing og en støvo deing av kjøtten og holden. For at anden kan fytla en tøvman hanska. Ikke tog en egna hånd, men så at tog likam, tog tempel, heilig andans, tømt for der sjálvun, så god kan komme og fytla til hansara kraft, hansara nærvera, hansara dult. Ja. Og han får inn at velja tjatamen. Det var det som vi fikk her fyrir kongabøk nudju troi, at jeg vil hørstuna bøn, jeg skal komme og halga et hus, og jeg fortalte før at under 2003 søkte Harrin støvut oppi kammeren. Jeg kom hjem fra arbeid og at nåttra oppa kammeren, nere knæ og bæ. Det. Og så hendte det her at jeg hittet opp etter og suttje opp under iljan og en ønkle som delar nyer. Han kommer her. Delar nyer. Og han jo fett. Han var kvøyten klævun. Han kom stå fram for meg. Skøynande kvøyter. Han jo fett. Han har en kanna vattne. Og okkur anna øysten stå her. Jeg minnes særlig kannen av vattne. Okkur anna var her om det var brei, eller om det var olja. Det var særlig kannen av vattne. Men han viser meg et hus som den første kyrkjan, folkekyrkjan. Og han fullkomlig stendig til at smokka. Det bogna, det at det her illa røkt. Hatta for å skramla saman. Hatta gonger ikkje. Men så gav han meg et år. Angelen, Boberen, han gav meg et år. Og jeg leste. Til skal jeg si der. Amos 9:11. Han gav meg det ta, ja. Og visste meg så, jeg sa at jeg sa det svarte huset som stod til å smokka, så sa jeg knapt jeg stod framme for det ordet, holdt ned til et størst kvitthus, nøybyggt, som var byggt som en røysing, jeg stod framme i veggen, nær i veggen, men jeg forstod det nå, i skiljet av 17, hette en endrøst kyrkja, og en sånn kyrkja. Lät det gamla skrampli her under Jekvan Frugsinne, som gjør så klart for å signa reppbolar her, som spennet han veien. Lät det bare færa. Og alt det her badnadop det her skal ligge her vant, som ikke vil være frelst. Guds kyrkja til frelst du. Det har alltid vært til frelst du. Du frelser ikke et helt land via døypa kvann Per Paul. Og så skal øydes være inkludera i Jesu likam bare til det døypt og komme i og geng kyrkje tverfn om året, men så det frelst. Så det bitte du ikke går så rydde. Og så øydes det folkekyrkjan, og så det demokratisk valgt. Så har vi kyrkjestyr her, 8-9 limer, 1 eller 2, av nei og deg frelster. Og hver det ble frelster? Og med kjønnsurs noen, sjálvande, til et evangelisk møte, her som det ble kattleir,
Og her som frelsen ble satt og rett på, her som det røst jo opp og takket for frelsene. Hitt er frelst. Hva nytter det så? Det nytter ikke. Det nytter ikke. Det året som Herren så gav meg at når han har vist meg sesjonen, at det var det her. Han sier, takk av mannakott, og jeg tok av mannakott da. Og det var det her. Og man er småtto, som er fattelen, og som god vil røyse atter. Jeg må ta forklare at det er sjønner som jeg finner ikke. Fra sin ønkelen som kom ned i himmelen. Halleluja. Amos 9:11. Og tog det jeg ville røyse opp Davids tabernakel som er fattelen. Som er fattelig. At du det jeg ville røyse opp Davids tabernakel som er fattelig. Men jeg har stendet til å fattle. Det er liksom, hva er dette nå? Altså, er dette, det er at det her? Man hikker bare etter sånn her, altså, hva er dette for noe? Nå, Gud vil røyse opp noe nytt. Ikke et nytt, men det samme. Men han vil røyse det opp. Han vil Davids tabernakel som er fattelig. Hva røyser han opp? Han røyser Davids tabernakel. Davids tabernakel stod øyne før. Nå er det fattelig. Hva røyser han opp nå? Davids tabernakel. Ikke et annet tabernakel. Nei, sutt tabernakel som er et lastat, du veist. Og det leser du øyelig ofte i skriftene. Tja Nehemia og Amos og Erastene, tar kom heimer ur utleggt, og alt var øyelagt, tempelet var nybrått, murene var nybrått, og tar arbeidet så lenge tog, at budget er oppatter. Men her stender det altså om et tabernakel, Davids tabernakel, og tabernakel er et telt. Det er akkurat som tabernakel i Gamla testamentet. Her som god bo, her som han valgtest, er det fattelig som han har røst oppatter. Og det sier han her, at du det jeg vil røyse opp Davids tabernakel som er fattelig, og låka opp rivor tess. Rivor, her er en riv, her er en sprekka, her er en støyne dotten ur. Så kører man han ui, og man sparslar, og han tar riven her, og man sparslast, hatt han man styrkjast, ger postri i stand, alt, nu er det liut. Så er det gjort han. Og jeg vil røyse opp tofter hans. Tofter tar det nye bråte, men toften er du her, men lett å kunne røyse det opp, lett å kunne gjøre det stand og få det ordentligt. Og jeg vil bytja til som i døvunnen og i forhånd. Bytja til som i døvunnen og i forhånd. Til det som jeg har finnet, til det som jeg har her, henda bautjen her, hette er tanratta bautjen, hette er reformasjonsbiblian. Reformasjonen var visselig et verk av gode. Og god gav reformatøren visselig av sitt år til å være textus receptus. Og så hadde det finnes det finnes her handritten ur Byzantium. Men så kommer ur her, ur Alpen, og visas litt skirveslig folk som heter valdensarner. Ta i reformasjonen hent, så kommer tar gjøre seg en affær opp til Genève, tåsa vi kalvene tar. Og ser man bare et her trunna som tar av seg i skriftene, vi sånn ekno. Og her pikk bare små detaljer av måned. Og så det at valdensarne har haft en bibel som som den gamla Itala, hun gonger helt attor til, haltar fast, 176 etter Krist, og tar det varvått henne, valdensarne, oppi Alpen. Avbråte. Du finner gommel handrit, og det er bare en eldre versjon, en eldre hotter avtøra måle, men det samme. Du var ikke, hun synder oppdateret, hun avskriva, og jøkken atler seg alder. Men så ser man bare tøyr, tekstus og receptus som akkurat var prenta, vi hisa bøyblene som valdensarne kommer vi som tar av varvått i 16-18 alder, og han lykka. Lykka. Og her får valdensarne øyne oppdateret, mer moderna italskun måle, som ein av tåra egnu gjerdamon her. Halleluja. Ja. Halleluja. Ja. Og så løs vita vi til at vi hava det rødt bøybna. Vi hava det, vi færre ikke nye til Alexandrio.
Att hitja skav i egyptiskun sandi här och här är funnen alltså 44 handrit som öll olika kvar nörden. Inte bara synter men rattla negv. Men av till bysantiska, av till antiokiska bysantiska textslän och har funnit 5600 vittner. Lojtel och stor, onkte en öjna bläsju, onkte en höjla bok, onkte pastar av bibeln, onkte bara sprek. Och de är missmånande gåmål, kanske de yngste kanske från 12 och 13 öld, och de äldste gänga helt att till första öld. Och så lägger du det samma som ett pusselspel, öll dessa 5600 vittnena, och du särst här, heter en höld, heter en bok, heter ordentlig en linje, alltså det här är bara detaljer, 8, 2, 3 år kvar är bläsoj som kunde diskuteras. Och så kommer sig här valdensarna vid så inne på Bibeln. Som tar var alla tøyne, som var tøyt fra griskon til latin i 876 til den gamla Itala, til en kjent bibel, til en kjent bibel. Hon er altså ikke som den romersk katolske kyrkjene, at det er vulgate etter Jerom, nei, ikke hon, at den gamla Itala, hon var også kallet Italik, eller den gamla latunska, den första latunska døgningen som det kan være gjort. Og i 846. 846. Til henne som valdenserne har finnet, langt her, tuljane. Og valdenserne altså av til romerske kyrkjene, eller av til tryggvand i Rom, men ta i Konstantin kom til, ta flytja ut her. Du tar vilt du ikke renne sammen ved det falska. Tar vil ikke være gifter og åkere sammen ved staten. Nei, tar du 8 høtt. Ein herra, det var Herren Jesus Kristus. Ongen han er. Han er mot høtt. Det hon det bare med 4. Det hon det bare med 4. La meg lese 4 der. Akkur godt. Jeg må lese akkur godt 4 der, hikk. Jeg finner en gav bok som heter The Pilgrim Church etter E.H. Broadbent. E.H. Broadbent skriver seg bøkene og skal si der og i 1931. E.H. Broadbent levde fra 1831 til 1945. Så han fikk 17 håndsbar det av vi. Bøkene skriver 1931, ja. Her og i kapitlen om reformasjonene som begynner av 700 The Reformation fra 1500 til 1530 og i kapitlen. Her stender at du varst Luther, hva skal jeg si, han fikk egen oppleten av å lese skriftene. Her, altså, han får lære til papiansere, skulle fylgja til at han skulle lære til sækførere. Tog jeg papiansere har vært kolminoarbeidere, fataker, han har samlet penger til det at hans er soner, papiansere er hans, og at mamma sier at det var ikke, men pappen er altså hans, lukka mykje. Og men så at her så blev Luther han er affär og han var at her katolikk katolikk. Og så er han affär og så er en stormor og tårans lär og han blev nästan driven av tårene. Og han ger et lift til Guds som katolikker ger det vårt. Og i vantrygg, du vet at han skal gjøres munkur. Hvis god leter han komme halvbergen hjem, så skal han bli munkur. Og han ble som munkur. Han gjøres til å lese til sakførere. Men så er han munkur her, og han finner ikke fri i øtlensene katolska svassen. Her er han ikke fri å finne. Det er bare fri å finne tjøkken trygg av evangeliet, som er jo her, og i så bøkene her. Bibelene. Sånne bibelene. Men så finner han en bibel her, og han får lese og studere en latinska bibel. Og han ser i Romerbrevene til at det er ikke vi verskon laueren her, men det er vi øynfaldere trygg, og fullgjør det versk Jesu Kristus og Golgata krosser. Og han får egen oppleten. Dette hender i 1515, her aloi. Og så 1516, det var 16, det hendte altså rett og slett. 1516, så negler han til 55 tesener
kyrkjedidnar jeg var ikke Worms, jeg halte Worms. Ja, og det ble så prenta, og det fer ut alla i Europa, og så kommer tropauten, halleluja. Og så det at Europa var på en av 2 bort, du vet, og det ser ut som det fer blå krutsch, det blå ut altså til endans. Men så var det helt røyt og smalkalt i 1531, og her kom nudjo tusker prinsar eller fyrstar, og som færa og lag, eller og gjera bandalea vi Luther, og 11 frustæger bløyva så protestantiske bøyer. Og dette var så et maktsenter, og det vekser så. Og Luther ber så skriva, han skriver alla möjliga böcker, han skriver The Babylonian Captivity, babylonske fängaskaperen, att katolska kyrkan hei vært fänga, eller folk hei vært fänga, og i den babylonske fängaskapet. Alla tøyna katolska kyrkan hei vært, og det passar. Og han ville fruja folket, og det gjør han så vid sin skriften, sin skriving, men det særlige at han gjør folket ta sånne bøyblene og ta regna male, som de kunne lese. Ja. La meg lese ensku fyrir der, du skilda. Altså, under tjeje først. Luther, by his mighty strokes, hewed a way through long consecrated privileges and abuses, so that reform became possible. He revealed Christ to countless sinners as the Savior, to whom each one was invited to come, without intervention of priest, or saint, or church, or sacrament. Du kunde komma til Jesu Krist ansomadler som syndare, akkurat som du erst. Du ikke bruk for presti, eller halgemenni, eller kyrkju, eller sakramentet. Det frelser ikke. Ja, men det hadde folk jeg haft alt det her, og i alder, og det var ikke frelst allikevel. Men Luther maler frelsaren Kristus opp for dem, og sier, kom til frelsaren Kristus, og være frelst. Og det rønte det så, og det ble frelst. Vi har finnet Krist, hver, og i hans her åre. Og jeg den pratikerne av hans her åre. Halleluja. Not on account of any goodness in himself, ikke årsak av nekkere gøsk ut av sjálfun, but as a sinner in all his needs, to find in Christ, through faith in him, perfect salvation. Jeg finner i Kristus, jøgden trygg var han, fullkomna frelso. Founded in the perfect work of the Son of God, grunnlagt, og i til fullkomna verskje sonar Guds. Det det. Vi da nekka takka Luther fyrir, men det som at den reformasjonen, hon var ikke fullfutja, og det sa Luther og den 17. Luther, da han fikk egen i oppleten, da han kom i kontakt med Calvin og reformatørene her i Genève, og østene kom i samband vi sannar luttla kristna balkar. Til alla tøyna hadde det funnest, oppgjøkken allar alder, luttla kristna balkar, 5 her, 20 her, 12 her, som bare møttes i heimahusen. Og vet du hva det hadde kallat seg? Det hadde kallat seg bare brøver, akkurat som skriften kallar, brøver, til brøver i Kolosse, brøverner, til brøverner og i Rom. Det var bare brøver, to brøver. Det vil si, en frelstur, to en frelstur, to som en brøver. Så kallar seg bare brøver. Og så kommer seg her valdenserne opp til Genève, og hva kallar torse? Brøver. Vi er bare brøver. Brøver i herren. Og Luther hever et stort tøyarskøy, 8-2 år, bare samfunnet brøver, men han forfilter det vårt. Men så begynner det at hente at rujtje alt begynner å være kristi, og fyrstar og prinsar begynner halda vi noen, og lande alt vi skulle være katolsk, eller skulle vi fylgja Luther. Men så til enda så fylgja de Luther. Og ta brøydes Luther. Han vil ta tvinga over til vårt, ok, alt folk vil færa fra å være katolsk, til å være nu luthersk, reformera, protestantisk, og så er en høyan hast her, vi noen raven, vi noen skriften her, Augsburgsk og troarjottan, som vi øyer, og ligger der ivrig her. Hvor er det der?
Jeg vil ikke alt det her. Da kjøpte jeg lutherska bokhandelen i september i 98. Luthersk tråd. Hovedpunkter i den augsburgske bekjennelse. Og jeg leser det her, nekvar sånn her, ja. Og nøy, og dundrandi nøy. Det bare halvt, det halvan ved. Og det vi kjenner Luther til endan, at ta i alt var kom i jøknen, at det var bare halvan ved. Sjálv byrjanen til lutherska kyrkjena var bare halvan ved. Han en halv reformasjon. Davids fallna tabernakel og katolske kyrkjene var fullkomlig flatt ved hjørna. Reformasjonen var en halv rasjon. Vi da var bruk for en fotlare rasjon. Og i kristendommen, og i fargen. Og det vi av kyrkjan kappa seg av fra staten. Staten skal ikke ha 8 år ha sagt, og i kyrkju Jesu Kristus, her Jesus konkur. Hansara år lov. Og til å være limur i kyrkju Jesu Kristus, skal det være personlige frelstur. La meg lese. Og næste blæser jo 708. Multitudes who looked to him, altså til Luther, for guidance, accepted that form in which he molded the Lutheran Church. Det gav på den formen som han nu smelta i eller støpte lutherske kyrkjena. Many, seeing that he did not continue in the way of return to the scriptures, which they had hoped for, remained where they were in the Roman Catholic Church. Det helt til at Luther, han ender ikke, han får ikke alla loj, han tog en rigg og vissar ur katolske kyrkjene, han får ut hennara mur, og han bygde en kyrkje oppe et lutherske kyrkjene, katolske kyrkjene. Og ble vi snakka sakramenter. Det var angant vi funnest sakramenter. Kvart i tjei, eller tvei. Det ikke i skriftene som øyde sakramentet. Men det var tver forskrifter. Den første døper, avdommen frelstu, og den neste Herrens bor. Det forskrifter. Les 4 Korinther 11. Fra første verset, så snakker han her, Paulus snakker om forskrifter. Jeg minner til at her forskriften jeg givet det kun. Og her i vers 23 ut, her tåser han om Herrens bor. Det ikke alt bor. Og det til fredsfolk. Det ikke til kvann hårebokus lorsk. Det det ikke. And the hopes awakened among the brethren gradually faded away as they saw themselves placed between 2 ecclesiastical systems. Det så så knapplega røstest et nytt kyrkjelig system som kallas bara lutherska kyrkjan, men kvært, hon var gift ved staten. Og alt landet får bara fra å være katolsk til å være luthersk. Men var det faktisk ikke frelst? Nå hadde bare finnet et annet navn. Men båane ble bedre, det ble røynare, men det var iverhøver ikke ordan, iverhøver ikke fullstendig som en bibelsk kyrkja. Det var det som negv i kyrkjene var frelst. Øysene jo i katolske kyrkjene hoksa der til. Personlig tryggvande, det var årsak at du hadde en innere oppbering av at du hadde 8 skriftene. Bibler fere av oss, folk 8 bibler, det krekva hana og løs hana. Øysene ankrer av oss noen munken her var frelster, og jøkken ølden her, kanskje tryggva til at ånden var frelster. Men nu synes jeg det bare til at det som røyses her, det bare et annet system. They saw themselves placed between 2 ecclesiastical systems, each of which was ready to enforce conformity in matters of conscience by the sword. Han sier, det synes jeg bare et annet system, som
nøye det til at halda og tryggva så som systemet dikterar, og gjerst du ikke det, så sender stateren svør etter der, så blir du dripen. Det var det som hendte. Luther had seen the divine pattern for the churches. Han sett det i skriften, og han sett det i som brøren som han samfla vi under 2 år her. Åren alt landet kom etter honom. Luther, hva nu? Luther. Du skriver disse tesene her, du skriver disse bøkene her. Nu vi klar til å fylgja der. Hva nu? Og så blir han populær, og han vil gjøre, men ta ferdan lukka som middelveien. Ok? Jeg må beheja øtlens ned fyrsten og øtlens ned og det var keisaren og øtlens ned og i landen og nu halda vimmar. Og så fører han middelveien. Du erst ikke kommet at han vet, du har ikke røst Davids fallna tabernakel, før enn du hever en savna av frelstun fylgja, som verilig endurfødt, her at han har døpt, som livande vittner, som daglige gerarar årsins, som veksa og høyla løyga, som fylgja daglige Jesus Kristi, som brøver. Ja. Jeg og jeg mot arbeid og på era måter møte daglige, jaunan, folk ur heimavsjønne, folk ur baptistamønjøtene, bei ur Fuglafyrir, Klaksvik, her aloi. Så kommer der inn her som i arbeid, og sida vi sammen, så det brauer. Du brauer. Prati brauer. Og til det være, og i Aravus. Ja, hatt av en brauer. Videre i kyrkja Jesu Kristus. Vi kyrkja Jesu Kristus. Problemet at det en statskyrkja, så døyper hun ødel, og så har hun inkludera kvann høytning ui en kyrkjo, og det ikke i kyrkjene. Det har ikke Jesus Kristus til, det ikke frelst, det fylgjer ikke honum, det høytningar. Døypter, høytningar stadigvæk høytningar. Og her først størst problem. Hatt problemet som lutherska kyrkjan fikk bøyna veien. La meg lesa. Luther had seen the divine pattern for the churches, and it was not without an inward struggle that he abandoned the New Testament teaching of independent assemblies. Det var det som han sier i sin luttlo brøra møgnøtten. Da jeg sier brøra møgnøtten, så det ikke fullkomlig lik vi brøra møgnøtten fargen. Men brøra møgnøtten fargen, her jo selvstyrande. Her jo independent. Her autonomer. Og det det bibelska systemet til det at hver kyrkja hever arbeid av seg sjálvare. Man ikke ikke et kyrkjelig system vi biskopen og så en pav her og så vi ja. I røver ikke. Nei, du hever en hyra i hver mannhøyt og eldstar. Men så kan det være som det var til Paulus at han har jo vært her og prætika og til vårt, han har prætika at disse menneskene frelst. Og da så Paulus kom, så var han lukket som en iverhyre som så, men iverhyren iver ødlund var Jesus. Men kom Paulus her, så hei han av som myndløyga, men ikke som en diktatorer, men jo, en myndløyga. Han østene visste noen brøven kunne ærestande fra senda og rettløya, og hans brøv var myndløyga. Til Paulus var Paulus, han var en apostel. Ja. Og du kan også si at til dømes Viktor og Slåneren, som var tar som grunnløyte som mannhjøtene, at så langt som tar livt, så var det akkurat som apostler, tar kunne høyt en av seg myndløyga, men bare og i tal mån folk gjør seg under det. Andalig myndløyga bare utan folk gjør i tal mån folk gjør seg under det, sjåvande. Men Luther fyrir så fra tog, in favor of the national or state church system. Han fyrir fra tog, og det ble til en statskyrkja, eller en landskyrkja, akkurat som den danska kyrkjan, norska kyrkjan, førska kyrkjan, falka kyrkjan.
Og det er bare halva løy til det som det øyre vera. Det som det øyre vera, det er det som selvstyrende mannheter er jo. Du sier akkurat som at heimamisjonen hun skal kvetta sambandet vi falkakirkina og bliv ikke en mini-falkakirkja. Nei, menighetene misjonshusene øya vera selvstyrende. Det er at etablera seg og myndløgjen og avbyrden øyra kvøyla og hverjun stedbunden og hyra og hverjun stedbunden elstarai. Og til øyra vera tjei, eller 5 eller tjei, menn. Og hyren øyra vera mevor. Fylgskriftene, les Timotheusbrevene og tidsarbrevet. Sagt du det? In favor of the national or state system which outward circumstances pressed upon him. Han blev pressad over her. Jeg bør her nekka rævla godt som jeg lykker om å lese, jeg får ikke hava til så langt jeg trett. The irreconcilable difference between these two ideals was the essential ground of conflict. Han var i en konflikt her, kvært. Han sett her, han kjente, og hans første pratiker, hans første skrifter, var mer revolutionerande enn hva det enda vi. Det enda vi faktisk akkurat som en katolsk kyrkja light. Det enda vi. Lutherska kyrkjan fra sin byrjan var en katolsk kyrkja light. Og kom ikke si mer at katolska kyrkjan er den oprunalige kyrkjan. Det er hun ikke. Katolska kyrkjan er ikke anna enn skøtjan og oppenberingen seitjan, hun er angant ver nek anna, hun verer angant nek anna. Guds kyrkja, Jesu Kristi kyrkja, det var den valdensiska kyrkjan. Det var lutle balkaner. Det var hugonottaner og valdensarner. Og alle tar balkaner, hva er enn ito. Det har funnits balkar alle Europa, og hver landet. Lutle balkar, oppsøkne alle alder. Særlig nek i 8., 9., 12. Alt og heraløy. Og der hadde du sunna bibel. Der hadde du røyna bibler. Halleluja. Ja. Baptism and the Lord's Supper took on such importance in the fight only because in the true church they mark the gulf dividing the church from the world. Whereas in a national church, they are used to bridge it. Infant baptism and the general administration of the Lord's Supper doing away with the necessity of personal faith in the recipients. Let me toja hatta. Daupur og Herrans bor fekk slukan høan tutning og jesum bardea bæra årsak av tog at ut i sannu kyrkjene, til ut i bibelske kyrkjene, ut i sannu kyrkjene merkja hese ting ta djegvina som i mittlen kyrkjene og heimen. Det det som at daupur av en sannu frelstun til at det en skillnad mellom det og heimen. Lukas som det til at du vittnar til ifri heimen at nu du Krist, men du sier lukas ifri heimen nu ikke tikkara. Du vil skilter fra heimen og øynavur vi Krist. Men i en statskyrkjo, her tekker du og døyper atlan heimen og sier vi atlan heimen, alt landet. Og nu det alt kristen. Hver vil så nekka skillnader mellom kyrkjena og heimen, det var alt en suppa. Hvordan skal du nå kunne frelsa nekran? Alt sier seg være frelst. Du kristen? Ja. Førjar kristen, alt som det Vi alt kristen. Og så varst du det, du som frelstur. Men det ikke sannhøyt. Det ikke sannhøyt. Til at jeg var lukka som tid, og jeg ble frelstur, og jeg ble frelstur, så var det støyndeir. Men da jeg ble frelstur, ta ble vi livande. Ta fikk alt mening. Og så skal du røyne at omvende og frelsa til et land
Og de sier så at være kristen, og de det slett ikke. Hatt det dilemma det her. Hatt det en rævelig støva. Og som det stender her, at tøyd en statskirka, så var alle tørver for personligere trygg og personligere etterfylgjan av Jesus, det var ikke borster. Tøy at du er erstattet av i sakramenton. Ja, jeg døpter. Jeg kom mer av. Jeg fer i kyrkja øyne for mannen, tar fer til altars. Presten legger hånden om et høtt, og ja, altså, vet høtt, og vi skulle dansa klokkan 12, og ta var alt skudfullt. Men æren vi fer til dans, og æren vi fer av ballast, så fer vi til alle kyrkja. Jeg har hørt det her. Hatt det som det gjør det. Det er for at alle ikke byrja dagen ordentligt. Vi er kyrkjefølt, vi sitter av her, stille tumlar, smuilast, hitje bak en annan. Det er stått til det kvalt, vi får ballast. Det er alltid det dvorst. Og nå sitter vi kyrkje her. Sitter det solmen her. Vi er lukka kristen som nekkar annar. Nei, det er kauhøyen. Det er i helvete. Hatt det støvan i fargen. Abbe moin var degnur ur Ridvikar kyrkjo. Men han blev frelstur som 19 år gammal. Hver? Og i kyrkjene kanska? Det blev han ikke. Og i misjonshusen ur Ridvik til et evangelisk møte. Og så blev han bien, og så fikk han det som kall. Ja, la meg være degnur, så at jeg kan være vittne i middelen til og i kyrkjene her. Det var så hansara søk. Om det nytta en eka, det er visst jo i. Nei, det sanna og det rette er det at du hever en sauna, han kan telja 100-200. Men saunaveren er altså det frelstu. Så er lykka fratt at det bare 12-20 som er frelst av 200, at det så er det som møtast. Og det er de som minnast Herrens spår. Og det er de som er døpt. Og det er de som så er røgn. Og som så er vittner. Og som så fer ut av gøtner. Og som så vinner øyn. Så de som er her, de er brøver. Legg mest til det var såles når det hadde det til valdensiske kyrkjene og i Alpenen. Det hadde ikke en statskyrkje. Pinkebøten ble ikke døpt. Men de ble lært, de ble bein sammen vid, de ble lært, og da de ble så til 12-13 år, så ble det spurt. Og på at det egne hjertan ble det døpt. Men så ble det lært vågjere, og trena i. Og det hadde bibelskoler her, og det sendte ut troboere. Og du var som brauer hvis du var frelstur. Og så slappst du til Herrens spår. Var han kursnava, var han frafallen, så slapp han ikke. Just så som skriften sier. Vi skulle komme til skriftene, og bytja på skriftene. Som Herren visste meg her, vi sånn enkle, at han vil bytja, han vil røyse opp Davids fallna tabernakel. Og bytja det opp så som det var i forhånd. Hvordan var det i forhånd? Ja, som det stender i skriftene. Tar prætika av her, og det ble 3000 frelst, og det ble døpt, og det ble lagt av 3 kyrkjene. Og daglig leie Herren av 3 kyrkjene til som skulle bli frelst. Daglig. La meg lese det. Jeg har bare en King James her. Acts chapter 2 verse 47. Praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily such as should be saved. De blev frelst, og så blev det lagt av 3 kyrkjene. Og lest du sånn akkurat 5, så sier Paulus det,
at de som lever synd og sort, og de som ikke vilja rønsa seg, de skulle tvøytast ut ur samfunnet til høylavo, og han tåsar her om surdodge, og at de må ikke slippe opp i dodge, så blir alt spilt, de skulle halda surdodge vekk fra døgnen. Men hva er folk kanskje kjenn? Hun ein større surdodge klumpur, jeg vet ned. Tog røyste god opp, heima med sjøvnene, først i 1900-talen, det sørste i 1800-talen. Og hun virka så ut på alt fyrir land, man god valgsikne henne og bruka henne, heima med sjøvnene. Jeg prætka evangeliet for sånne her, avfrelst og kyrkjefalsene. Og mot det ble frelst. Men mot det så kom alle løy og stående ordentlige autonomer, sjálvstyrande, luttlar menigheter som har en rattboende, vel utgjørd en hyra, vi eldstund, og som etablerer det noe ordentlig, standen noe ordentlig, standen noe faster. Røyse det kun. Halleluja. Og som vi les, underfullt det, underfullt. Det som Herren gav meg på en Johan. Halleluja. Så ja, det var jo, man gonger alltid vid trygg, og man kommer alltid ut for tøy. Man skal ganga ut, man gonger vid trygg, ikke vid skåan. Og Herren hever ikke, hvis man drever attor, hvis man trekker seg, og ikke gonger vid trygg, så vil Herren ikke takk ut der. Man må ganga trygg. La meg lese det i Hebreerbrevnen. Halleluja. Hebreerbrevnen. Ja. Hebreerbrev 12. 38. Nå hin rattvise skal liva vid trygg, men om nekkar mevor hevest undan, hvis du hevet i undan, trekker det, mun sal skal ongan tokka hev i honum. Jeg skal på av en dans som ikke trekker meg. Men vi er ikke av tøymen som hevast undan til undergangs. Trekker du det? Nei, jeg gjevast det fylgja Jesus. Til undergangs. Vi er ikke av tøymen som hevast undan. Jeg trykker nemlig på frafall. Tid til babsar. Her færre dit så dundrande skøyver. Til lærer at man ikke kan falla fra. Man skal passe på seg. Men av tøymen som tryggva til frelsing, salaren her, det vil si til endelig frelsene, til endelig utløsningene ur ned deians ligame. Halleluja. Halleluja. Jeg har en gammel godt år, ordentlig godt. Virkelig døyligt. Fyrra kongabøk, nu ikke tror jeg, for jeg leser det øyne fra 34 der, og for mer. Og Herren sier vi han, jeg har vi hørt tunna bøn og tunna ombøning, som du har gjort framme for mer. Jeg har vi halgað dette hus, takk og lov, Herre, du har halgað dette hus, som du har byggt. Jeg seta navn mot her om ever. Og mun ei og mot hjärsta skulle være her vidværande. Halleluja. Ja. Og det er det. Amen.